Nei, Leif ikke stygt. Altså, jeg kunne ha kalt sønnen min for det, liksom. Hvis du får en kid og du kaller han for Leif, da ber du om at han skal bli mobba. Ja, Ragna da? Altså, jeg fikk jo ganske mye dritt for det da jeg var liten. Ja, jeg tror du er den eneste jeg kjenner som heter Ragna og er under 60. Dust. Men du, jeg må si deg en ting. Oi, jeg blir nesten litt nervøs jeg nå. De skal vel ikke klippe alt håret ditt? Ok, jeg tar en tur på do, og så kan du tenke hva du skulle si. Hva var det? Ikke noe. Vil du ha en øl? Jeg skal dra til flyplassen om en time. Og så kjøre. Jo, men... Vi kommer jo ikke til å se hverandre på et år. Ikke vær så teit, kom igjen. Men det er midt på dagen, jo. Samme det. Ok, da. Ok. Kødder du, eller? Hvordan klarte du det? Sorry. Jeg kan fikse det. Klarer du det? Ja! Ok, ja, kom. Hva er det der? Rødsprit og eddik. Det skal neutralisere lukten. Kan ikke heller bare ringe mamma og spørre? Nei, jeg har lest om det her på nettet. Åja, ja, da må det være sant. Ja, det kan jo ikke bli verre enn det allerede er, så... Dust. Vi får vel håpe det, da. Så du har ikke lært om det her? På rekrutskolen? Rekrutskolen, ja. Nei, utrolig nok. Jeg tror kanskje du bør ta den av. Bare så jeg kan tørke den med hårføner. Ja, ok. Ha det bra, da. Ha det bra. Er det meldt kaldt vær der oppe? Vi kan jo snakke om hvorfor du sørte øl på meg med vilje. Hæ? Det er ikke lenge siden du leste om hvordan man fjerner øllukt. Rødsprit og eddiken og klare på badet.
kommer til å savne deg. Jeg kommer til å savne deg også.